Jeg går glipp av skremmingøvelsen fordi dine flagrende armer knuste en statue. Unnskyld meg, sånn jeg husker det, var det ikke min feil? Hei! Kom deg vekk fra meg! Jeg sitter fast! Mitt kontor nå. En 2000 år gammel statue ble knust. Hva skjedde? Det var et u... Nå skal du få høre sannheten. Jeg kommanderer deg til å stoppe. Det er umulig å vite hvilke uvurderlige skatter du kan ødelegge. Åh, nei! Og sånn var det Frankie, helt alene, knuste statuen. Jeg bare... Jeg mener, innholdet i den historien er bare så feil, rektor. I 2000 år har den statuen holdt igjen av Monster Highs første lærere innestengt. Men da statuen knuste, ble hun fri! Professor Irene Maiden er endelig fri! Frankie, på vegne av hele skoleledelsen, tusen takk! Men jeg hjalp til!